Primo-melding fra Eiker Senter. Eiker Senter på Langebru. Der skal en eller flere gjerningspersoner ha tatt seg inn med skytevåpen og skyter og skader, og også flere skal være drept av publikum. Vi ønsker at samtlige patruller setter kursen, og vi går direkte i en aksjonsfase. Jeg gjentar, vi går direkte i aksjonsfase. Men
Vi har ikke klarert hele veien fram, nå har vi fått en påvirkning på landskapet som skal inn der og sikre seg. Politi! Bevepnet politi! Som sagt, her har dere mulighet til å slippe hvis dere ønsker også. Ja, i andre fall så er det. Det er ikke å bytte litt inn, Jansen. Jeg står her enn så lenge. Og bistår dere oppe, over. Jeg har hørt skille, Torben er her nå. Nå må vi slippe her, vet du. Hvis vi går opp i andre etasje nå, så slipper vi den inngangen som er inn til høyre før spar. Har vi noen flere personer innenfor i det sparområdet, over? Jeg hører noen skrik. Gjør det på logisk, da. Jeg går jo på innsiden der, det er sånn. Du tar på den døra der, så tar vi den først. Ja, ja det var... Ja, det var... Ja, i første etasje. Den var på. Hvis dere holder han der, så søker vi bare videre her. Ja, ja. Jeg blir med Aron. Ja. Jeg har øvrig død på venstre. Ok, nå tar jeg det røde. Det er øvrig, det er ut, ser vi sånn da. De, ja, det er ut. Ok, vi tar den her. Kan vi få et svep over her? Greit, der. Vet du, politi! Det går en trapp opp som går opp i andre etasje, denne med. Du vil ha hatt en øvelse her i kveld. Kan du forklare hva dette her går ut på? Hva slags scenario dere har øvd på? Ja, det vi har øvd på her sånn nå, det er en plivo-hendelse, altså en pågående livstruende vold. Ja. Med flere skadde, noen også noen drept, hvor politiet må gå inn og handle øyeblikkelig. Mm. Og da går dere inn med skarpt og ja, ikke noe sikring først? Ja, da trener vi med øvelsesvåpen, men øvelsen er så skarp som mulig som vi klarer å trene. Mm. Ja. Dere har også hatt med hunden her i dag. Ja. Hvordan har det gått?
Nei, jeg tror det har gått bra. Mm. Vi fornøyd med gjennomføringen. De mannskapene her, de fra Søndre Buskerud? Alle sammen fra utrykningsenheten I Søndre Buskerud. Ja, ok. Hvor stor den enheten? Kan du si noe om det? Nei, går ikke inn på noe antall. Vi en del tjenestemenn, men akkurat eksakt antall ønsker jeg ikke å kommentere. Dette, men dette håndplukket av folk som har den oppgaven her I Søndre Buskerud? Ja, de ekstra trent og trener omtrent dobbelt så mye som vanlige operative mannskaper. Nå har dette her et tragisk bakteppe med det som skjedde I Paris. Det derfor dere øver nå, eller det noe som har vært planlagt? Dette her har vært planlagt over lengre tid, og uavhengig av de siste dagers hendelser. Mm. Men klart, enda mer aktuelt og reelt nå, det det jo. Ja, for vi kan vel ikke garantere at vi aldri kommer til å oppleve sånt? Det kan vi ikke. Nei, men du, kjempebra. Takk for opplysningene. Så, takk. Og øvelsen gikk greit? Ja, det gjorde den. Ja. Kjempebra. Takk.